Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Serious Sam 4. Og velkommen til Infernoet. Her blir vi slengt... Her blir vi slengt rett ut i det, ser det ut som. Ok. Au, au! Hjelpe meg, altså. Ok. Ja. Sånn gikk det. Ta en hel bunch av de. I samme sleng. Hjelpe meg. Jeg er nødt til å komme meg ut av dette området her. Dette her var litt... Ta den, du! Ok. Ja. Ja, det var jo de der demonene som kom her. Det blir noe demre for meg. Vi husker jo det fra sist gang. Jeg døde jo her. Hvem er det som er nå i livet? Hvor er han? Åja, der er du! Er det flere? Nei. Ok, da kan vi ta litt stokk og se hva vi har, se hva vi trenger. Vi trenger litt C4 her. Men jeg bare plukker opp alt som er å plukke opp, jeg. Og så får vi ta det derifra. Jeg vet ikke om jeg skal åpne alle disse dørene med en gang nå. Som vi gjorde sist. Vi har jo også... Time Warp... Ja, vi kan bruke en Time Warp. Nå er vi tom for C4 da. Men ja, det hadde jo vi... Det hadde jo vi massevis av. Hvis jeg husker rett. Ja, der er han. Sånn. Og så en gang til. Han fyller opp han med en. Så har vi se. Sånn. Så får vi... Jeg vet ikke om det er noe her å utforske egentlig. Der er det noe. Der er det noe. Gimme, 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 gimme. Sånn. Gimme, ja, vi har fulgt opp med den. Hopp. Vi kan begynne der. Og her var jo det mer C4, ja. Sånn, da har vi i hvert fall relativt lett tilgang på det. La oss ta en dør om gangen. Armor. Ok, jeg kan ikke, jeg vet ikke hva som trigget de demonene forrige gang, om det var... se her ja! Ok. Det... Kom deg vekk fra meg! Ok. Ja, det var jo også en måte å deale med de på. Au. Jeg tror det gjorde det. Ok, hente mer eksplosiver. Tror jeg er en god idé. Vet ærlig talt ikke hvorfor han tar opp kniven etter vi går tom for... ...for eksplosivene. Men er det så. Vi får ta det med. Hva er her inne da, må jeg tro? Aner jeg en ambush? Oh boy. La meg få komme meg ut herfra.
Sitter fast! Hva er de der tingene der? Sånn egentlig. Det ser liksom ut som skjeletter eller et eller annet sånt. Grenades on shotgun, ja. Ok. Men... vi er ikke helt ferdige. Det er noe flere, det er noe mer her. Siden musikken ikke har roet seg. Se her, ja. Hvor er han? Hvor er du? Ok, da kanskje vi er ferdige, after all. Jeg vet ikke hva det var. Hello? Ok, et stort åpent område. Kenny, what's your status? Running, sir! Du løper, ja. Sikkert ikke så dumt. Vi kom inn... Ok, så det er et nytt område der nede. Hva er her da, man tror? Sånn sekker. Er det noe her? Ingenting. Life. Den trenger vi sårt. Skal vi se. Life. Vi har 3 helser. Ja, nå har vi 53, så det er noe. Ok, jeg har litt lyst til å fylle opp C4-en min, nei. Og så får vi... Så får vi ta oss og hoppe ned og se hva som er der nede. Det var veldig lite inne i hvert område her. Det var liksom bare noe fotskudd eller... Ja, små ting liksom. Men det er ikke helt uvanlig i Serious M-sammenheng heller. Dobbeltsjekke her nede at det ikke var noe. Nei. Er det da noe? Nei. Ja, det er ikke helt uvanlig i Serious M-sammenheng å ha et rom som bare er noen få kuler i, og så er det en ambush rett bak deg. Det er ikke helt uvanlig. Ok, la kaoset begynne. Ikke? Jeg har en feeling her. Noe feilt kommer til å skje. Mer C4, ja. Oh boy. Here we go. Gjelder det å holde seg i bevegelse. Konstant bevegelse. Au. Men jeg vet ikke om dette våpenet er det beste akkurat. Vet ikke om dette er det beste heller, egentlig. Prøv den. Ja, vent litt. Vent litt. Hvis jeg kan få bunchet de opp, så er den granatkasteren ganske god. Ok. Ok. For et inferno dette her var da. Nei! Hjelpe meg, altså! Ja, da får vi se hvor jeg fikk en save.
Ok. Vi kan jo bare se fire alle sammen da. Det går jo det også. Jeg har ikke lyst til å sette meg fast i ting. Det er ikke bra. Au! Gi meg den. Når de edderkoppene kommer, da... Hjelpe meg! De er hissige, de skal ha det. Ok, nå. Ja. Ta en haug av de i en... en fei. Han døde ikke av det, han. Nå. Dø med deg. Sånn, ja. Wow. Satan, altså! Hissig er dere, altså. Hjelp! Nei! Die, you ugly mother. Enda en sånn der. Vent da. Kan jeg... Oh boy. Oh nei. Vekk. Ah! Ow. Hjelp! Hjelp! Halsa, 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 alle armor. Halsa! Jeg treffer jo ingenting! Der var det noe. Ting og tong. Ok. Hold deg i bevegelse. Hold deg i bevegelse. Ah! Snabbe bevegelser, det er det som hjelper! Snabb på laben! Au! Au! Ok! Ok! Ok, greit! Det var ikke så veldig mye, han. Unnskyld deg. Ikke så veldig mye han har egentlig tåler, men... Altså... Med tanke på størrelsen hans. Det skal være en til av de der. Jeg fikk ikke med meg hvor han var. Hvor er han der?
var det noe groms. Jeg har 17 halser. Åh. Wow. Det er jo, har trått seg betydelig opp dette her. Nå må vi bare samle inn alt som er å samle inn. Kom an. Nei. Der, ja. Shells. Det helse jeg trenger mest av, egentlig. Der, ja. Lite medkit. Hva er det da? Det ser ut som motorblokker. Det er sikkert bare ruiner, men... Sjekke litt her, her borte. Ingenting... ser godt gjemt eller noe sånt? Nei. Tror vi kan bare gå videre i. Ok, hva kan vi forvente oss nå, da? Jeg vet ikke, vi har den der i hvert fall. Hva enn det er? Skill point! En stund siden sist. Skal vi se hva vi kan få tak i her da. Looter shooter, den har vi. Healing puncher, den har vi. Skal vi se, the quick and the dead. Weapons reload faster. Føler egentlig ikke at jeg trenger den. Dual wield. Dual wield pistols and single handed weapons. Den kunne vært gøy å ha. Long distance relationship increases the distance at which you can initiate a melee attack. Ja, vi går for den. Hva brancher låser den opp da? Objection, your honor. Use objects as melee weapons. Oh. Objects can be swung primary or thrown secondary. Ok, den vil jeg ha. The bigger they are, perform melee attacks on medium enemies. Ok, så vi har noen gøye ting... etter hvert noe som kommer. Etter hvert så vi låser opp de skillpoengene, noe vi veldig sakte gjør. Det er ikke ofte de dukker opp. Den korridoren her minner meg om den ene gangen de spilte en sånn liten prank på, så jeg vet ikke om dere husker det. Men det var en flaske med helse der, så tar jeg den, og så dukket det opp to fiender. Nei, dukket opp en fiende, unnskyld. Så dukket opp to flasker med helse, så dukket opp to fiender der. Og sånn gikk det. Jeg vet ikke hvor mange jeg plukket opp in the end, men... For dette her ser veldig kjent ut. Jeg lurer meg ikke på om dette er akkurat det samme området. Denne lille bakken her ser veldig kjent ut. Sam, hurry up. It's hot enough to fry an egg on the hood. All right, all right. Damn, woman. Now you made me think of breakfast again. Må jeg reloade? Den må jeg reloade manuelt, så da gjør vi det. Ja. Ja, vi kan egentlig bare reloade det som er. Får vi samtidig sjanse til å se hvor mye ammo vi faktisk har. Som kan være greit å holde styr på. Ja da, det er det samme området dette her. Oh boy, hva er det som skjer nå? Åh, ok, han så fæl ut. Dette her så skikkelig fælt ut. Hvor er han? Åh ja, det er bare en haug av de der, ja. Ok. Sånn, du. De er litt fjåstig der. Helsike, jeg ser jo ingenting her. Det er jo et flammehav. Ok, her har det virkelig åpnet seg opp til et inferno. Hjelpe meg også. Nå... Den rocket launcheren er liksom litt grann veik, føler jeg, i forhold til... Og så er han ikke akkurat lett å bruke her heller.
du, og så... Helvete, så irriterende du er! Ja, du... Det er sånn irriterende. Han gjør bare sånne flybys hele tiden. Dropper inn og dropper ut. Ok. Jeg må jo leve galskap til dette spillet her. Det er jo bare galskap. Sånn, ja. Kan jeg... Jeg tror jeg aldri meleet en av de der før nå. Så jeg måtte bare gjøre det. Vi ser om det er noe... Kenny, status! Still running. Vent. Everything's coming down. Had to take a detour. Vi må jo ha en annen sample. Den må vi ha. Nå har vi plukket opp 4 stykker. Nå har jeg lyst til å plukke opp den siste også. Sånn. Achievement! Neia! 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 Jeg har ikke ord! Lost for words. Ok, løp for livet. Jeg er nødt til å prøve... ok. Ja, det var nok helse her i hvert fall. Jeg er nødt til å prøve på en eller annen måte bunche de opp. Men det er... Det skal jo ikke være lett. Hjelpe meg også! Vi plukker opp... Heldigvis så har vi ganske mye helse. Vi slipper å plukke opp alle de der. Secret kamikaze trap. Åja, vi får... Åja, han går over 100% helse, ja. Ja, men da så. Jeg burde ha visst. Ja, det er typisk Serious Sam, dette her. Det spillet liker å trolle spilleren en del. Vi får masse helse, da. Men spørsmålet er jo om egentlig vi trenger den helsen nå. Jeg vil jo tro dette kapittelet her er snart over, men... Men, vi kan jo alltid bare ta og plukke det opp. Vi har jo over 170 helse nå. Og så har vi den i tillegg. Så det er nice. La oss bare fortsette å plukke opp disse små melkeflaskene. Altså, vi trenger all styrke vi kan få her. Mot... ja... Jeg vet ikke hvor mange kamikazier det der var, men det var mange. Så da får vi gå ned og sjekke til Kenny, se hvordan det går med han. Ok, han vil ikke plukke den opp. Så de der... Så de der helsegrunnene, så de der dropper, de... I'm Pinsir. Can't get out. Could use help. Hang on, kid. Ja, så de helsegreiene, så de der dropper, det er jo da en boost. Ikke bare vanlig helse. Ok, her var... her var det mye lava. What happened to you? I got trapped under the statue of Uranus. That doesn't look like my... Let's not go there. You're right. I can do better. Thanks, kid. Now come on. We need to keep moving. Son. Can you walk? I'll do my best. Reach Hellfire. Hellfire. Ja, det var jo ikke en pønn i det hele tatt. I lack experience, but I am very motivated.
Kan de ha fått seg hagle og greier? Hvor? Hvor er de? Der var han. Nei, ikke du! Åh, de der er så irriterende. Nei! Blir han av? Jævla chicken shit, altså! Slåss nå som en mann, da! Sånn. Flere. Oh, oh boy. Oh boy. Sånn. Ja, det er jo litt sånn ugjenkjennelig dette her. This type of situation, perfect for fire-based one-liners. Go ahead. Give it a shot. But what if I fail? Will you fire me? No, of course not. I see what you did there. Well played. Det er så teit. Okay. Flere store områder. Okay. Firing up the engine. The clock is ticking and melting. Firing. The clock is actually melting. Okay. Bevegelse, bevegelse, bevegelse. Au. Ikke alltid det funker like bra, men... Wow! Åh, de der, altså! Ok, jeg trenger noe som gjør splash damage her. Ok, jeg traff én gang. Kom her! Kom her! Kom her! Ok, da. Jeg skulle melee han, men det... Jeg vet ikke om de der rakettene er, om det er... Ja, du ser han treffer... Han treffer de ikke. Kan jeg melee han der? Det er jo det store spørsmålet. Die! Åh, de der er så irriterende. Au! Jeg tror jeg må vente litt. Ok, der fikk jeg litt halse, ja. Den er god. Åh, de er så irriterende! Hjelpe meg, altså! Fy faen! Nå! Jeg må ha den! Ta den! Nei! Åh, Gud! And melting.
The metaphorical clock is actually melting. Okay, fokuser nå. Ta den! Hva det der? Jeg vet ikke hva det men jeg vet bare at jeg vil ha det. Armor? Åh, okay. Da... Åja, det Kenny det da. Let's party! I'm the party pooper. Jeg vet ikke hvor jeg skal... Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne! Ok, ja. La oss prøve de. La oss bare spamme de. Kom, åpne opp, åpne opp. Jeg klarer ikke å holde tritt med de. Det er så mye. Så skjer på en gang. Ok. Jeg tror jeg tok en hel høy med de der. Wow. Hjelpe meg hvor raskt han har flyttet på seg. Der! Det kan du godt si, Kenny. Det kan du godt si. Jeg tror at karen er starting to melt. Ja da. Ja da, Masa. Ow. Hva er det som skjer? Det tar jo aldri slutt, dette greien her. Ok, jeg... Au, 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 au. Nå må jeg... Jeg må ha den der. Nei! Hver jævla gang jeg skal ta den der, altså. Hver jævla gang jeg skal ta den der. Okay. I think the car is starting to melt. Ah, okay, okay, okay. Då, jeg trodde vi måtte gjøre alt på nytt igjen her. Det hadde vært litt balla, for å si det mildt. Skal vi bare komme oss av gårde, da? Hvor er det vi skal? Ta den, du. Det er så tilfredsstillende. Heldigvis ikke det friendly fire her, så... Der. Sånn. Fyll opp en gang til, og så... stikker vi. Hvor er det vi skal gå, da? Okay, okay. Hva skjer nå?
Ja. Hva er det som skjer? Va. Ok. Yes. Det var jo balle. Det tar jo aldri slutt. Hvor dukker du opp nå? Der er du. Au! Hjelp meg! Wow! Jeg tror nå jeg skader den der dingsen. Hva faen den det der er? Kom her! Jeg skulle melee deg. Er det noe jeg burde tatt, skal vi se, time warp? Nå er jo alt lilla her. Ok. Hva må vi gjøre her da for å... Au! Klarer jo å drepe meg selv, ei, uten problem. Bare pøs inn med raketter, da. Oi. Jeg vet ikke om de rakettene gjør noen ting, men ok. Vi får prøve. Ah, det er de på gulvet her som er mest irriterende. Hvor er hun der? Ok, en hit til der. Da er jeg tom for ammo. Sniper-rifle, takk. Nei, åh. Åh, nei, ikke dø nå. Ta den da. Ja, og den. Kom an, jeg trenger bare én hit. Der. Kenny, one-liner. Abracadabra, lady. You're getting the hang of it, kid. Guess I am. Yeah, then he looks. Get in the car. This place is going to hell. Jones? Didn't make it. Shit. Let's get out of here before we join you.
Ja, og det får være det for denne gang. Nå har jeg hat. Run away from... Nå har jeg slitt meg ut på dette her for i dag. Så dere får ha meg unnskyldt. Men vi snakkes igjen neste gang. Så håper jeg dere likte dagens video. Så vi ses. Adios.